gangen som kom til Sahara-jakkene, så sa han, her må du få glatt. Jeg håper dere kan slutte å lese deg demonstrerende. Men den vokser på deg. Men den teksten der, altså, på slutten av det, why did I choose you, etter det. Og hvorfor, ja, jeg valgte det, dere kan engelsk. Og så på slutten av det, hvis jeg hadde det om igjen, og da hadde jeg valgt deg. Det er fint, det er romantisk. Jeg er veldig tilhenger av det. Så det, jeg skal anbefale det til alle. Og så var det sånn at jeg skulle spille solo her, men det... Jeg skulle spille solo, men de ville at det er fordi jeg er eldst her. Og de mente ikke meg, jeg hadde mange år igjen.